Ok, Aurora Vasselien, det blir seier til slutt med ett mål. Det var en spennende kamp. Ja, det var det. Jeg synes vi gjør det veldig vanskelig for oss selv i andre omgangen, spesielt i og med at vi skårer to mål på en første 20 eller et eller annet. Men vi står bakover veldig bra hele kampen, i og med at vi slipper bare 14, som er veldig bra mot et lag som Sveitsburg. Men vi gjør det veldig lett og slett vanskelig for oss selv. Dere leder med 5 mål til pause, 11-6, hva som blir sagt i garderoben? Nei, selv var jeg ikke i garderoben, men jeg regner med han sa at vi skulle bare fortsette med det som vi er gode på selv. Og det at det er vi som skal avgjøre kampen og bare spille på våre, så ikke fokusere så veldig mye på dem. Så ja, jeg regner med det. Men hva som skjedde i andre omgangen da? Ettersom dere skårer faktisk bare 6 mål i andre omgangen. Ja, nei. Det som jeg sier, vi gjør det litt vanskelig. I stedet for å gå på mål, så er det mye sidelengsbevegelser. Vi kaster bort en del baller, vi treffer ned litt stanger, så vi er litt utur sånn sett. Men vi står veldig bra bakover, da, sånn at det redder en ganske dårlig angrepskamp. Men bakover, så du står jo veldig bra. Det blir jo generelt veldig lite mål i kampen. Det blir 17-16, det er nesten som et pusseresultat. Ja, det er jo, som du sier, veldig dårlig av oss, men det er også... Ja, veldig bra bakover, sånn at jeg får plukket det som forsvaret ikke tar, og de blokker jo også en del, så ja, veldig bra bakover. Og du blir jo kåret til lagets beste, i hvert fall, og bortelaget blir jo faktisk kåret en keeper dem også, så begge keeperne er jo hver sitt lags beste spiller. Du må jo være fornøyd med din prestasjon da. Ja, og i og med at vi ikke er slutt, så går det jo greit å være fornøyd med sin egen også. Men ja, det er jo, når det er så få mål, så er det jo ganske tydelig at det har vært en bra... forsvarskamp til begge lag, så da er det vel fair at vi får den. Det var et bydarby og et lokaldarby, og tabellmessig sett så var det jo et kamp mellom tabellnaboer, sjette mot femteplassen. Det vises vel kanskje ut på banen nå, det. Ja, og så hadde vi i hvert fall veldig lyst til å revansjere oss fra sist, for da tatt vi jo mot dem tidligere i høst, så det er klart at det blir en veldig sånn derbykamp, i og med at vi er jevnt på tabellen, og det er ganske... Og vi leder vel med ett poeng foran dem, sånn at det var ganske avgjørende for hvordan tabellen ender til slutt. Så, ja. Nå når dere vann, så tror jeg dere avanserte i hvert fall opp til fjerdeplassen. Hva dere har som målsetting for sesongen? Nei, vi tar egentlig en kamp av gangen, og så ser vi hva vi ender til slutt. Men vi håper selvfølgelig å komme så langt opp som mulig. Og din egen del, har du noen målsettinger, eller tar du det bare som en liten hobby? Nei, jeg trives veldig godt utlære, så det er vel egentlig mer som en litt krevende hobby, ja, som du sier. Tusen takk, og så lykke til videre. Takk for det.